Gren. Hvis det finnes en vei lenger opp i tre, må du skjønne den. Ikke se ned, ikke vurdere om du tråkker på noen. Ikke se ned, ikke se ned. Du kan angre senere, tømmermenn. Gjør det på andres måte, Frank Sinatra. Utrolig hva du kan få til, jukselapper til tankekarta. Ikke enda bestandig fucka med vanskelig data til langt på natta. Mistank om slipstvang, pizzaen litt sånn langt fra gata. Tre, tre, brekker på skuldra. Bare trekk litt på skuldra. Ikke men, ikke tenk, ikke se helt til skreken og smuldra. Du må bli som dem, bo som dem, be som dem. Du må dø som dem, drikke samme sjampis, spise samme grove brød som dem. Kan tydelig se blodet banke gjennom huden over skjortekragen. Tape hver dag, utklassert og klantre bare bort til laget. Korte dager, fort i magen, ingen vei å klatre til. Stigen mangler, trappetrim, gatekrim eller arven mild. Du kan bli rik i en fei, være tålmodig og lære å vente. Så når de rikeste gamlinger dæver, så står det der i testamentet. Penga dem renner tilbake til der dem har vært, og dem vet at dem trives. Så når du har dem, så er det nok tryggest å ordne seg sånn at det synes. Hennes, denne parti, moder jords parti, siste epoke, denne parti, rist i det siste mens denne parti. Smatt på sigaren, kjøp deg litt champis i barn, skaff deg en latterlig katamaran. Klag på at skattene faen meg ender i hendene til fattige barn. Hvem har laga denne labyrinten? Ingen utvei, bare dra ut splint. Ta raseriet, surre oppover. Slipp meg ut av denne labyrinten. Ser du et jævlig, bare oppover. Ingen utvei, bare dra ut splint. Ta raseriet, surre oppover. Etikk og norm, vanskelig i praksis. Rutin og faste mønster, samfunnet sitt ansikt. Et land med ytringsfrihet, misforstås til tider. Folk har fortsatt rundt og passer på hva de sier. Har du en mening, er det ofte de blir redde. Det skaper frykt, du blir et offer, de kan presse. Syke skriker om hjelp, ingen av de får det. Jeg føler terrorpolitiet går med våpen. De tar det på alt de kan, se hva du gjør med det. Registrerer bevegelser og noterer hver følelse. Er du sykemeldt, blir du latterliggjort. Fordi Nav presser på, går du tilbake for fort. Kjemp mot systemet, instanser egen helse. Her til lands gidder så vidt en lege hjelpe. Er det enklere å bli, er det lettere å gå. Psykologer tar seg betalt for hvert problem du får. Spørsmålet er om du lar deg dressere, om du klær av deg mer. Helt til du ikke har en eneste tankereke dem kan amputere. Det er nok det beste å bare akseptere. Legge seg flat og la seg justere. Sleike rygg til du kan smake deg fram til plassen din på gulvet der nede. Jo mindre du vet, jo lykkeligere blir du. Jo mindre du vil, jo mer faen gir du. Den som skiller seg ut, spiller seg ut over sidelinja og sklir rundt i sirup. Mennesket elsker å speile seg sjøl, føle seg deilig og feire seg sjøl. Nypolert fasade er åpenbart viktigere enn det å eie seg sjøl. Hvem har laga denne labyrinten? Ingen utvei, bare dra ut splinten. Ta raseriet, surre oppover. Slipp meg ut av denne labyrinten. Ser du et jævlig, bare oppover. Ingen utvei, bare dra ut splinten. Ta raseriet, surre oppover. Betal alltid kontant, så vær observant på når de slår til og blir vant til å være konstant under overvåking. De overdøver stemmen din, håper du hører støyet. Uansett hvor du går, forfølges du av ørneøyet. Klarer ikke å bli kvitt en følelse som gnager i meg om at de har hele framtida mi ferdig planlagt for meg. Så åssen tør du å la samfunnet ta vare på deg, når de som styrer det helt åpenbart gir faen i deg? Fuck media som skaper intriger. De prøver å få Vesten til å hate muslimer. Alt de lærer oss er søppel, så jeg prater i timen. Og velger å ta avstand fra alt svadan de sier. De har deg i sikt og er ikke redde for å bruke vold. Blir spennende å se hva som var planene bak 2012. Jeg holder meg utenfor, men har full kontroll. Hvis en kommer som en trussel, hopper jeg i strupen på'n.